Velkommen. Vi skal i denne filmen se på et eksempel der hvor vi løser en annenordens lineær og homogen differensialligning som har to reelle løsninger på den karakteristiske ligningen. Og det høres kanskje litt mer voldsomt ut enn det det egentlig er. Vi har en differensialligning som ser ut som følger. Y dobbeltderivert minus 2 y derivert minus 3y er lik 0. Og dette er en annenordens lineær homogen differensialligning. Og vi skal nå sette opp den karakteristiske ligningen. Og da ser vi at denne faktoren foran y derivert, det er jo b. Og faktoren foran y, det er jo c når vi setter opp den karakteristiske ligningen. Og da vil den være R i annen, skal vi se, R i annen minus 2 R minus 3 er lik 0. Og dette er en annengradsligning som vi løser med ABC-formelen, slik at vi setter opp løsningene av den, R 1 og 2. Det vil da være minus B pluss minus roten av b i annen minus 4c delt på 2. Og den ser slik ut fordi faktoren a er jo 1, så da egentlig har vi 2a og 4ac her, men det, siden a er 1 så blir den senere slik ut da. Og setter vi inn for b og c så får vi 2 pluss minus roten av 4 pluss 16, for det c er minus 3 ganget med 4 med minustegn foran, da ender vi opp med pluss 16 her sånn, delt på 2. Og da ser vi at løsningene her, hvis vi regner ut, det er minus 1, og det er 3. Så R1 og R2 er da henholdsvis minus 1 og 3. Og da har vi den generelle løsningen av differensialligningen. Den var C ganget med E opphøyd i R1 ganget med X pluss D ganget med E opphøyd i R2 ganget med X. Og hvis vi da setter inn for R1 og R2, så får vi C ganget med E opphøyd i minus X pluss D ganget med E opphøyd i 3X på denne måten her. Så kan vi jo tenke oss at vi har noen initialbetingelser her. Vi kunne jo vært slik at vi hadde oppgitt at Y av 0, for eksempel var 2, og y derivert av 0 var lik 1. Og da kan vi bruke det for å regne ut konstantene c og d. Og måten man gjør det på da, da kan vi jo sette opp hva y er først. Y er c ganget med e opphøyd i minus x pluss d ganget med e opphøyd i 3x. Kan vi sette opp hva y derivert er også. For da skal vi sette inn for x lik 0 i disse etterpå. Y derivert, det får vi ved å derivere den, og da tar jeg bare den litt kjapt. Det blir minus c e opphøyd i minus x pluss 3 d e opphøyd i 3x. Det får vi da hvis vi deriverer den der. Og så kan vi da sette inn initialverdiene, altså y av 0. Da får vi c ganget med e opphøyd i minus 0 pluss d opphøyd i 3x.
ganget med e opphøyd i 3 ganget med 0. Og y-derivert, kan ta med det her også, dette skulle jo være lik 2. Så gjør vi det samme med y-derivert. Setter vi inn for x lik 0, y-derivert av 0. Det blir da minus c ganget med e opphøyd i minus 0 pluss 3 d e opphøyd i 3 ganget med 0, og det skulle da være lik 1. Og da ser vi at y av 0, e opphøyd i 0, det er jo bare 1, så dette her blir c pluss d. Det skulle være lik 2, og y derivert av 0. Da har vi igjen samme tilfelle, men da får vi at minus c pluss 3d skulle være lik 1. Og da har vi i praksis to ligninger med to ukjente, og løser vi de, så får vi at c blir 5 fjerdedeler, og d blir 3 fjerdedeler. Og da kan vi sette opp løsningen av den andre ordens lineære homogene differensialligningen, og den er da y lik 5 fjerdedels ganget med e opphøyd i minus x pluss 3 fjerdedels e opphøyd i 3 ganget med x. Og der har vi løsningen på oppgaven med de initialbetingelsene som ble gitt. Og dette er en ganske standard måte å løse disse oppgavene på. Husk på at man må sette opp uttrykket slik at det passer, slik at det er på denne formen her sånn. Det er viktig. Sånn, oi, sånn. Og så må man finne da B og C og sette inn den karakteristiske ligningen. Ellers så skal det være ganske rett frem å løse disse oppgavene.